Hallo godt folk, dette er Adrian fra The Gameguiders. Vi er kommet til Mission 3 i Hitman Absolution. Dette er Terminus. Og ja, det er vel en smak, kan kalle det en smakebit på hvor vanskelig det blir etter hvert å spille på Purist og høyest rating. Men det er jo også litt moro da. Har suttet cirka en dag med dette missionet, prøvd ja, jeg må i hvert fall ha vært oppe i 50-60 ganger før jeg fant ut av hvordan jeg skulle gjøre det. Men det er liksom sånn med dette spillet, når du først finner ut av hvordan du gjør det, så er det plutselig ikke så vanskelig. Så jeg kunne ha gjort dette missionet om igjen og fått den samme ratinga når den først bare vet hvor det skal gå. Ok, det første vi gjør det er å forte seg, så du kommer inn hit, vent på han vaklet til venstre, ta han snur hodet bort sånn, gå ned i snik, kjapp deg inn her, ikke løp, men bare gå veldig fort. Rett rundt hjørnet her, hent evidensen der, og kom deg ut igjen i en jæklig fart. For ellers så snur hun om seg, og så ser hun det. Så det er sånn akkurat, du har kanskje et sekund, 2 sekunders margin, så det er veldig kjapt der. Sånn, da har vi vært der inne og hentet det første evidensen. Det er et evidens til, det er helt på slutten, og det er et helsike å finne ut av hvordan du skulle få tag i det. Oi, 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 alt det andre her var egentlig ganske greit, helt til slutten, og det var et mareritt, for å være helt ærlig. Ok, så vil jeg kanskje lure på nå etter hvert som jeg kikker at, ja, men du tar jo uniformer, og du gjør litt forskjellige ting som ikke er, hva skal jeg si, det råeste skåren du kan få. Og det er helt riktig. Jeg går ikke etter høyeste skår, jeg går etter høyeste rating. Og selvfølgelig har du høyeste skår, så får du også en høy rating, for all del. Men det er høy rating som er målet mitt, og det andre, det er liksom ekstra ting som en selv kan finne ut av å gjøre. Du kan bare ta mission om igjen til du har alle. Så det er rett og slett bare for å vise dere hvordan dere får den aller høyeste ratingen. Greit, nå så du hva jeg gjorde. Ja, det er ikke noe vits å fortelle hva jeg gjorde der, det så dere. Og hvis du bare kjapper deg, så kan du bare gå rett hen hit og inn her. Og nå skal vi få vår første disguise. Grunnen til at vi gjør det er at jeg prøvde å gå her med oss ut ordentlig, og det går det. Men det er, ja, akkurat her er det utrolig vanskelig, og det er her det på en måte bytter med å ta oss ut ordentlig. Det går selvfølgelig an, men det er veldig, veldig vanskelig. Ok, så må vi bruke, og nå må du passe deg her, for det er en som kan se deg, så gå i sneak akkurat hit, til du kommer hen til det bordet, så går du i stående igjen. Derfor det er en samme type vaktmester som du er kledd ut som er rett rundt hjørnet der. Og han kan av og til finne på å komme gående henover her, så derfor så pleier jeg alltid hjemme hit, bak her, til heisen kommer helt ned, før jeg liksom går og tar han. For noen ganger, som sagt, så kan han komme vandrens, og da ser han det. Sånn, da så jeg etter det kysten var klar, og da kan jeg bare gå inn i heisen. Og så har jeg spolt opp tida her, men det er jo en cutscene her som er rimelig kul, men som sagt, vi skipper de fleste cutscenes i dette spillet. Og så vil jeg bare få sagt, dere legger sikkert merke til at det er ingen musikk på, jeg har skrudd ned volumen på musikken på 0, og det har med rettigheter å gjøre, fordi for noen få dager siden så ble jeg kontaktet av YouTube at jeg hadde nå fått aktivert inntektsgenerering på mine videoer, ikke det at jeg gjør dette for penger, men for all del, det er jo greit, og det er gøy det da, og se hvor det bærer, men som sagt, det er jo selvfølgelig ikke for pengenes skyld, men for å kunne ha en inntektsgenerering på mine videoer, så må jeg være observant på hva jeg har med av musikk, på grunn av rettigheter selvfølgelig. Så derfor så har jeg skrudd ned volumen på musikken, og heller skrudd opp litt grann på in-game-volumet. Så jeg håper det går greit for dere. Musikken er jo fantastisk her, men noe avkall må man gi av og til. Greit, nå så du hva jeg gjorde der. Du må gjøre nøyaktig det du så jeg gjorde der. Hente den filmrullen, og så må du komme deg inn, og så må du snike deg inn her. Slå på brannalarmen. Bare følg med hvordan timing jeg bruker, for det er faktisk viktig. For er du litt for sen, litt for fort, så går det feil. Så du har mange ganger, her snakker vi om et sekunds margin, 2 sekunders margin. Så her er det bare å se hva jeg gjør, og se hvordan timing jeg har på det. Greit, nå må vi hjemme oss her, vi må ikke gå ut med en gang, for det du ser helt henne i gangen der, så ser du en vakt stå og kikker rett mot døråpninga. Hvis du går nå, så ser han det. Og her har vi ikke noe å gjøre, for å si det sånn. Nå snur han seg, da kan vi gå ut. Snik deg hen til du kommer hit, og så kan du reise deg opp. Og så, gå helt dit til veggen her, til venstre. Hvis du går rett inn døren og bare labber opp trappa, så ser de deg. Så de ser deg nesten 2 ganger. Først når du går inn døra, går inn til veggen, så forsvinner du, og så kommer du tilbake igjen. Men det går akkurat, så jeg må bare passe på at du går langs veggen sånn som det er. Og så er det bare å gå inn her, og her de ser deg ikke, så lenge du går langs med veggen her. Og så står vi bare her og venter, og det er bla bla bla, jeg har kuttet vekk det selvfølgelig. Og så setter vi i gang prosjekteren, og nå skjønner du hvorfor vi henter den filmrullen der nede. Det er for å aktivere den, for det er ganske mye vakter inne i det andre rommet som vi skal inn, og med å sette på den filmrullen så får vi de til å gå inn og se på filmen, og dermed så har jeg kysten klar, i hvert fall et stykke. Så er det bare å stå her og vente på på det nok der. Og alt det du har sett nå er veldig, veldig lett. Det tok meg ikke så forferdelig lang tid å finne ut av faktisk. Men det er nå du begynner, så jeg var veldig nærme han da, men det er noe greit. Det var ikke for brifa, så det var rett og slett litt feil timing, men det gikk akkurat. Der står det en vakt, pass på han. Nå begynner det vanskelige. Så her går jeg ut og tar han ut faktisk, med V. Subduce, eller unnskyld V, det er jo hva jeg har signet. Men du subduser han. Og bare trykk som fanken på subduce-knappen til han er ute, og så gjemmer vi han i skapet her. Og når du gjør det, så vil han begge de vaktene der reagere på en lyd, men de kommer ikke å se hva det er, men de sier, «Hø?» Sånn der typisk, hva var det? Men de kommer ikke å sjekke, så det trenger du ikke være redd for. Og så tar vi uniformen hans, og det skal jeg forklare etterpå hvorfor vi gjør. Men nå gjør vi det at vi sinker disse vaktene med å gå på trullen sin, og dermed så kan vi time det, så vi kan gå rett inn hit nå. Inn her, og hent den bottlen der, og så hiver vi den i veggen, så vi får vekk han vakta som står der og vokter over evidensen, for det er det vi skal inn og hente her. Det er jo som sagt, ja, det må jeg også få sagt, du kan skippe ta evidensen og bare gå rett ut døra, rett frem der. Der vil vi subduce han vakta, og du vil fortsatt få Shadow for all del. Men som sagt, jeg gjør dette også med å ta alle evidensene. Men det kan du skippe hvis du vil. Nå tror jeg den flaska, den trenger du ikke å ta. Men det er noe så. Ok, vent til han har snudd seg. Der, og så må du forte deg hen til veggen på andre siden, for nå kommer det en vakt gående der. La han passere, og så ikke gå ut, for det kommer en vakt rett imot deg nå. Og han er der. Og nå skal jeg forklare hvorfor vi har uniformen på oss. For når vi går rett frem nå, så er det en vakt rett, ser du, helt der fremme, han ser på oss, han snur seg mot oss, ser på oss, men da er vi i guard uniform, og da er han ikke like skeptisk på avstand, som om du hadde hatt denne andre uniformen, derfor skifter jeg til uniform. Så det fant jeg ut at gjorde jeg det, så var det lettere å passere. Sånn, og så må vi vente til begge vaktene har gått sin vei, før vi kan gå pikkelokken, for hvis du ikke venter til han har en har snudd seg, så vil han se at du står direkt på døra, og da er du fucked, og da må du begynne på nytt igjen. Greit, nå er vi omtrent ferdig. Skal vi bare inn her, og her har vi en samtale mellom Dexter og kona om at de skal ta Victoria og bla bla bla. Det er selvfølgelig viktig for meg som skal forstå inn, men nå skipper jeg det selvfølgelig i denne videoen. Det var det, dere mine damer og herrer, og som sagt, det er ikke noe target her, så den høyeste ratingen du kan få er Shadow. Men selvfølgelig ikke den høyeste scoren, jeg vil aldri få, det er garantert mulig å få høyere score enn dette. Men jeg håper at dere var fornøyd, og at jeg ser dere i Mission 4. Ha en fin kveld, hei!